Hei, mitt navn Kristian Kramer, og jeg næringslivsmentor ved BFE-fakultetet. Det har vært i et drøyt år allerede, og akkurat gått på et nytt år. Jeg jobber til daglig i næringslivets hovedorganisasjon, har ansvar for markeds- og medlemsarbeid, og har ansvar for våre 10 regioner. Det betyr at jeg jobber i Oslo med landet som dekningsområde, og bor i Tromsø og pendler mellom nord og sør hver uke. Jeg har ingen lang akademisk bakgrunn. Jeg har bio 102 zoologi pluss krigsskole og en lederutdannelse med en master på UiT. Men ingen lang tid på fakultetet. Men jeg er mentor fordi at jeg mener det er viktig at næringslivet kommer tettere på. At flere bedrifter opplever at man har et eierskap til de studentene som utdannes når de er studenter. Men også ta imot dem når de skal ha praksis og når de er ferdig utdannet. Jeg vil at flere synes at BFE-fakultetet er en viktig plass å være og koble seg på. Jeg ønsker at vi skal bidra til at man får til de prosjektene som går på mer næringslivsrelevans og tettere kobling mot det nordnorske næringslivet spesielt. Og så synes jeg det er kjekt å kunne bidra til flere møteplasser, tettere dialog, og selvfølgelig også håpe at vi kan lære av hverandre, for jeg tror at det er flere ting som forener akademia og næringslivet enn som bryter opp. Og jeg tror også at vi sammen kan skape et spennende utviklingsområde i nord, og at enda flere vil både bo og jobbe i vår landsdel i årene som kommer. Jeg ser frem til samarbeidet.